from off by the leader. Thank you.
opp i Mjøndalen allerede. Og her kommer Tommy Gustav på med ramma først oppover langsida på Brommetrabane. Og jeg tør ikke å spå hvem som vinner. Men jeg tror her en frydmann, det Tommy som leder med en bitteliten meter. Det tror jeg. Her kommer Hafsengen og lader alt som av gamper. Det mer ester i den bilen. Og en runde til, da forsvinner du inn på...